En ikke helt ukjent teatergruppe som i morgen har premiere på sin revy Det går alltid et korstog. Vær så god, Tramteatret. Og så skapte mennesket gudene i sitt bilde. I sitt bilde skapte han dem. Til Thor, Zeus, Ra og Javé skapte han dem. Og tordenguden farer over himmelen i kjerre, og solguden smiler og veldig, veldig blid. Og uten Brahma så ville det vært enda mye verre, og bortenfor alt finnes fred og harmoni. For høyt opp i himmelen sitter Odin og heter, og hurra for Adam, Mohammed og Peter, for Jesus og Buddha og Seth og profeten, for skjebne og svart magi. Skjebne og svart magi. I vannet styrer nøkken, over månen rår Diana, og altrene bygges til gudenes pris. Og den som er flink nok kan oppnå nirvana, og den som er snill kommer til paradis. For høyt opp i himmelen sitter Odin og Eden, og hurra for Adam, Mohammed og Peter, for Jesus og Buddha og Seth og poteten, for skjebne og svart magi. Skjebne og svart magi. Ja, det var Tramteatrets forklaring på hvordan gudene oppsto. Og selvfølgelig så kan vi ikke i et magasin som Kirkenytt la det være siste ord om revyen Det går alltid et korstog. Så den kommer vi tilbake til senere i programmet. Til teologene
Og Eivind Skeie, du er prest, forfatter og var i flere år redaktør for Ukavisa Vår Kirke. Føler du deg truffet av denne visa og av denne revyen? Ja, jeg synes det var en morsom vise. Nå har jeg sett deler av revyen, og jeg synes det må være fullt til at kirken må akseptere at folk kan drive litt av med oss på den måten. Og jeg er også enig i det at flere av de spørsmålene som de påpekte, de er jo noe pinlige for kirken i en av de spørsmålene, og vi strever med det, men jeg håper ikke at vi utelukkende svarer på det i den samme lette tonen som vi kunne få inntrykk av her, for å tilpasse oss markedet til enhver tid. Jeg håper ikke det. Ja. Men hvorfor har egentlig dere i Tramteatret engasjert dere så mye i kirkespørsmål at dere har laget en hel revy om kirkens historie? Ja, for det første så synes jeg det er ganske naturlig. Det er et veldig, det er et stort og viktig tema som angår nesten hele befolkningen. Og vi blir flasket opp med kristendom på skolen fra vi er bittesmå. Vi er døpt inn i den norske kirke. 90% er medlemmer av den norske kirke. Så at dette er, vi, at dette er et tema som det er aktuelt å ta opp i en revy, det synes vi er naturlig. Dessuten så når vi for noen år siden kastet oss over religion, så var det mer fordi også at her finnes det mye interessante former og historier som det kan bli mye dramatisk spennende ut av. Så dere har lest en del om dette her nå før dere laget revyen? Ja, vi har lest alt vi har klart å komme over liksom, og grave opp, fordi at vi har prøvd å gå grundig til verks da. Med kristendommens opprinnelse og sånn, for det er vel nok så naturlig egentlig. Det interesserer vel de fleste at man ikke tar det for gitt, men finner ut hva ligger egentlig til grunn for dette. Og vi har brukt en del eksperter da, som har måttet komme til oss i Tramteater og holde foredrag. Og, ja, så vi har hatt det veldig moro vi altså. Noe som jeg synes er litt, som jeg kanskje hengte meg opp i da, jeg kikket igjennom noe av forestillingen da, jeg har ikke sett hele. Det er det at dere har på en måte valgt ut nattsiden, kan vi si det sånn, av kirkens historie, og påviser da på forskjellige måter, med større eller mindre rett, de mørke siden av kirkehistorien og religionshistorien. Det kunne være mål å spørre dere om religionen som en positiv faktor i menneskelivet og i samfunnslivet. Om dere også har noen tanker om det? Ja, Terje. Ja, vi har for så vidt ikke valgt noen nattsider i utgangspunktet. Det har i hvert fall ikke vært bevisst. Selv om de fleste av oss, eller alle kan du si, har vært skeptikere, så har vi prøvd å kaste oss over studien av dette her med et åpent sinn, som det heter, i hvert fall i den grad det er mulig. Men en annen sak er jo at den vanlige kirkehistorie og religionshistorie vi får presentert er vel på mange måter en veldig ensidig positiv historie. Så ethvert forsøk på oppgjør eller protest eller en alternativ mot dette her kan vel umiddelbart virke veldig svart, som du sier. Men vi har jo også, jeg synes vi også har lagt vekt på de positive sidene med religionen. For det første i utgangspunktet for stykket hvor vi tar opp dette her med behov for guddom, behov for religion. Altså menneskets undring, menneskets angst, menneskets fantasi, dette her menneskets evne til å lyve, som også er menneskets storhet, altså menneskets evne til å dikte og skape religioner som er store, altså de mytologiske skaperverkene. Og det er den ene siden av det, og den andre siden er jo, vi har jo en del sentrale bolker fra kristendommens historie, da, blant annet fra Jesu samtid, og der har vi lagt vekt på masse positive ting som det henger vel veldig mye sammen med det historiesynet vi har, altså. At vi ser historien som en historie om klassekamp, egentlig. Om makthaver og undertrykkere. Og det er jo dere, det som jeg synes når jeg ser på deres forestilling, det er at religionen utelukkende, synes jeg nesten da, kanskje litt urettferdig sagt, ja, litt er en landingsplass for sjarlataner og mennesker som vil utøve makt. Men jeg synes jo, jeg leser min kirkehistorie, det er jo veldig mange heroiske fortellinger, både om offer, om klassebevissthet, kaller du det da, og lidelse og blod, også i kirkens historie. Så det vil jeg, skal si, noe som jeg opplever som litt, skal vi si, urettferdig da, så er det kanskje den siden at dere går litt lett over det, men har kanskje lett for å se den modellen at religion er opium, religion er sjarlataner, sitt
alle steder, altså. Ja, nei, det er jo ikke bare, det er ikke sjarlatanene vi prøver å henge ut heller, vet du. Det er jo et spørsmål om makthavere. Altså, kirken har jo hatt enormt mye makt, altså har det fortsatt. Det er en grunnpilar i det vestlige samfunnet. Det er kristendommen, og det er kirken. Og hvis du for eksempel tar middelalderen, som varte i sånn grovt sett 1000 år, hvor kirken var kanskje den mektigste av de mektige i Europa. Og det kan man jo ikke komme bort fra, at hvis det hadde vært de lyse sidene som hadde dominert i kirkehistorien, så ville vi kanskje hatt andre erfaringer med middelalderen. Kirken gjorde ikke så veldig mye for å bygge opp under de lyse sidene. Du kan si at vi henvender oss vel egentlig til det store gross av mennesker som kanskje ikke er så engasjert, hverken på den ene eller den andre side i denne debatten. Altså hverken tilhører de aktive kirkelige miljøer, eller har kanskje et så veldig bevisst forhold på den andre siden, og prøver å få de, det høres pedagogisk ut, men altså prøver å reise den debatten som vel du også mener, da, og få satt disse selvfølgelighetene litt, prøve å få et litt kritisk syn til det vi tidligere har oppfattet som selvfølgeligheter. Altså. Ideologisk så har jo kirken en enormt sterk posisjon i vårt samfunn. Så se på den der debatten om kristen formålsparagraf i barnehager nå og sånn. Samtidig befinner kirken seg, eller hele vår kultur seg, i en gigantisk krise når det gjelder åndelig grunnlag og åndelig verdi. Og det synes jeg er litt morsomt ved at dere da, som Tramteater, reiser religiøse spørsmål, uansett på hvilket grunnlag, at det settes på dagsorden i samfunnet å diskutere religionsplass og hvilke områder og så videre. Det synes jeg er veldig spennende. Og jeg håper at vi kan få en virkelig skikkelig debatt når dere skal ha premiere på dette. Mm. Ja, en ting er i hvert fall sikkert, at jeg tror det vil komme en debatt i dagene fremover. Premieren er i morgen, og dere skal spille i flere uker fremover. Og vi skal fra debatten her i studio over til en annen kirkelig debatt.